Da var det brått over riset. Hva sitter du igjen med nå? Nei, nå er jeg skuffet. Utrolig skuffet. Som sagt, så er det ingen problem med å tape. Jeg er jo konkurrent, men jeg hater at det er ingen problem med å tape hvis du på en måte henger sammen som lag, og du fighter, du gjør absolutt alt du kan. Og, du. Og det gjør ikke vi, spesielt de to siste kampene. Føler ikke kampplan sånn som vi har blitt enige med og trent på. Så vi må sørge for at det blir en enhet som går i samme retning og jobber for hverandre. Og ikke en og en av vi sprekker litt opp. Så det er mye kvalitet i den gruppa her. Så når vi får den til å gå i, altså fungere som en enhet, så er det en jævla bra gruppe. Men i to siste så har vi ikke klart å fungere sammen og få det til å sitte. Og så i dag også slipper vi inn. Det handler om å være fokusert og gjøre den jobben. Når du får deg løsoppgave, så må du gjøre den. Når man står og sover på corner etter 2 minutter, så får du en dårlig start på dagen, men den i hvert fall andre gangen så prøver han i hvert fall når han springer og ja, skuffende. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Nå har du bare vært der de 7 siste matchene. Hvordan vil du se tilbake på de 7 som du har hatt? Nei, startet ok der. Følte at de responderte på de få knaggene og hengte sammen, både off og def. Og så har det sprekt opp litt, spesielt nå mot slutten. Spesielt de to siste kampene. De to er fryktelige. Mjøndalen og her nå mot Ålesund. Koffa og Vålerenga, selv om vi taper, så henger vi sammen som en lag, og du kan vinne de kampene. Sånne tap kan det på en måte til en nød akseptere.